for Death Radio. Vi her på Oslo Tinghus, hvor det om noen få minutter starter en rettssak. Det saken mot torpedoen Jan Erik Jannik. Ola Magnussen Rydde, du kommentator I Dagbladet. Hva vet vi om denne saken? Kort oppsummert så vet vi svært lite. Altså vi vet at av tiltalen at Iversen tiltalt for grov utpressing av da et millionbeløp for av Kjell Inge Røkke. Vi vet også at han tiltalt for våpenbesittelse av da en springkniv og et elektrosjokkvåpen. Vi vet utover det veldig lite om både motiver, hva denne utpressingen skal ha gått I. Og vi vet heller ikke mye om hvilke bevis som påtalemyndighetene nå skal legge frem for å bevise denne utpressingen. Vi skal snakke litt mer om hva vi forventer oss av det som skal skje her nå om noen få strakser. Aller først så skal vi se en reportasje som oppsummerer denne saken. 8. oktober møter Jan Erik Jannik Iversen I Oslo tingrett, tiltalt for grov utpressing mot Kjell Inge Røkke. Ifølge tiltalen har han prøvd å presse mange milliardæren til å betale han et tosiffra millionbeløp ved å true han med offentligere ufordelaktige opplysninger om Røkke. Finans- og industrimannen Røkke ble nylig av Finansbladet Kapital rangert som Norges femte rikeste, med en anslått formue på 36 milliarder kroner. Utpressingsforsøkene mot han skal ha skjedd mellom november 2017 og januar 2018. Iversen skal ha oppsøkt Røkke I garasjeanlegget under Røkkes kontorer på Aker Brygge. Røkke opplevde dette som så ubehagelig at han anmeldte saken, og I slutten av januar I fjor ble Iversen pågrepet. Han erkjenner ikke straffskyld. I 2018 meldte Dagbladet at Kjell Inge Røkke hadde hyret den tidligere lederen for beredskapstroppen, Anders Nordheims Moen, for å ivareta sin sikkerhet. I tiltalen mot Jan Erik Jannik Iversen det også et punkt nummer to. Der tiltales han for brudd på våpenlova ved å ha oppbevart en springkniv og et elektrosjokkvåpen I sin bod og leilighet I Oslo. Ifølge hans forsvarer Benedikt Wibe det ingen forbindelse mellom våpnene og utpressingssaken. Mr. Trump, how did you think you did? Very well. Worked out great. Yeah, it was a great deal. Vi vet altså ikke så veldig mye om denne saken før den starter nå klokka ni. Men hva kan du si om denne utpressingen som skal ha funnet sted? Altså det jeg kan si at jeg veldig spent på å høre vitneforklaringen til tiltalte Iversen, som vi skal få høre I dag, hvor han har da lovet at han skal nå forklare hva som har skjedd, for det har han jo ikke gjort tidligere. Han har nekta å forklare seg til påtalemyndigheten om hva som skal ligge I denne utpressingen, eller hva... hva dette Så det knyttet stor spenning til hva han kommer til å si, og vi vet rett og slett ikke enda. Og han nekter også straffskyld. Han mener også at dette her våpenbeslaget som ble gjort I forbindelse med pågrepelsen ikke har noe relevans I denne saken. Hva kan vi si om det? Ja, nei, altså det blir jo opp til retten å vurdere selvfølgelig, men det jo da funnet en kniv og et elektrosjokkvåpen, og det jo opp til påtalemyndigheten I så fall å bevise at det skal være relatert. Det vet jeg ikke om de kommer til å forsøke å gjøre. Og Røkke har jo da gått I anmeldelse av denne Jan Erik Iversen, som I det kriminelle miljøet et kjent navn, en torpedo blir det sagt. Men han nekter altså straffskyld. Blir det her ord mot ord? Det gjenstår jo å se. Altså, det jo tatt ut tiltale, så man kan jo også forvente selvfølgelig at det foreligger bevis for at de skal ha hatt en kontakt. Men hva slags bevis det skal være, hvordan påtalemyndigheten legger dette frem, det vet vi ikke enda. Og så kommer det på et navn til her, som kanskje ikke for mange som veldig kjent, men har tilknytning til Røkke, Per Orveland. Og han også plutselig blitt en sentral person I denne saken.
Hvorfor det? Altså, kunsthandler Orvland har en relasjon til Røkkes ekskone, eller tidligere samboer, og han hevder da at han har vært bindeledd mellom tiltalt Iversen og Røkke i flere år. Men han mener at han ikke har noe med denne saken å gjøre? Det er jeg faktisk ikke helt sikker på. Så til slutt, Ola, det blir mye spekulasjoner her, men hva tenker du, hva det som gjør denne saken her så spesiell? Altså, det jo først og fremst at det gjelder jo en av Norges aller rikeste menn, altså da finansmannen Kjell Inge Røkke, og han jo også da en av verdens rikeste menn, og det gjelder jo da en kjent torpedo eller en person fra det kriminelle miljøet i Norge. Og dette to miljøer som svært få har noen tilknytning til daglig, som da her møtes. Hvordan de har møttes, hvorfor de har møttes, hva slags kontakt de har hatt, disse tingene vet vi veldig lite om. Men det jo selvfølgelig veldig spesielt at vi har et møte mellom disse miljøene. Du følger saken tett sammen med oss her nå fra klokka 9, altså om 12-13 minutter. Du skal vite plass med Trym Mogen, som er reporter i Dagbladet. Han skal fortelle oss litt mer om hva han vet om denne saken. Da vi kom hit i dag tidlig, så ble vi faktisk møtt av forsøkt knuste ruter utenfor tinghuset. Om dette har noe relevans på saken, det vet vi faktisk ikke. Men det har altså knyttet seg stor spenning til de forklaringene som skal nå starte klokka 9. Trym, hva skjer i retten i dag? Nei, apropos knuste ruter, så har jo altså, Jannik Iversen har jo varslet et brutalt oppgjør med Kjell Inge Røkke. Vi vet svært lite om hva det skal handle om, men altså, han ble pågrepet av 29. januar i fjor, 2018. Det nå over en annet år siden. Siden det har han ikke forklart seg en eneste gang til politiet. Men vi har fått høre litt ved hans forsvarer Benedikte Wibe. Jannik Iversen har snakket litt med pressen. Ville ikke snakke med oss i går da vi tok kontakt med han. Men han sier at han vil vise hva slags ynkelig og feig person Kjell Inge Røkke er. Hva han legger i det vet vi ikke. Og hvordan Kjell Inge Røkke eventuelt skal svare på det her, det vet vi heller ikke. Men det som spesielt her, det jo at Kjell Inge Røkke har Jon Christian Elden som advokat. Jon Christian Elden også innkalt som vittne, hvilket betyr at han får ikke vært til stede her. Det får heller ikke Kjell Inge Røkke før han skal inn og forklare seg, som satt opp til klokka ett i dag, etter Jannik Iversens forklaring. Sånn som jeg har fått blitt fortalt, så er Kjell Inge Røkke innstilt på å bare svare på de spørsmålene han får, forberedt på at hva som helst kan bli sagt av også den voldsdømte og kjente kriminelle Jannik Iversen, som altså dømt flere ganger, blant annet dømt for å ha skutt finansakrobat Krise Tromsdal i beinet i 2004. Sånn at dette på en måte fritt vilt, da, sånn som det står nå. Men det jo lagt opp en plan med disse profilerte vittnene som skal inn her. Og jeg tror de aller fleste som sitter her er innstilt på at alt kan skje. Det jo litt spesielt at en av Norges mest kjente milliardærer er i en rettssak mot en kjent torpedo. Hva vet de om relasjonen mellom disse to menneskene? Vi vet at den har vært langvarig, for å si det sånn. Altså, de har kjent hverandre på et eller annet vis i mange år. Hvordan de har kjent hverandre de nok litt uenige om. Vet du blant annet Per Orveland, som en kunsthandler og var sammen med Kjell Inge Røkkes avdøde eks, Karin Monsen Røkke. De kjenner hverandre. Orveland saksøkte jo Røkke for 15 år siden tilbake, nesten her nå, hvor han krevde da 10% av Røkkes formue. Han sier jo da at han har vært en slags bindeledd mellom Jannik Iversen og Røkke, og at han har vært en mellommann, og at det har blitt utbetalt penger gjennom han, fra Røkke til Iversen. Hva disse pengene skal ha vært til, det vet vi ikke. Det kan hende Orveland vil forklare seg om det her i retten i dag. I morgen. Men, nei, vi... Ja, altså, disse pengene du nevner, der har blitt sagt at noen ser på det som en avbetaling, og andre som noe helt annet. Altså, hva kan du si om disse pengebeløpene som skal blitt gjort mellom disse personene? Nei, det tror jeg er vanskelig å si noe om før vi faktisk har hørt om det i retten og hvordan de to forklarer seg om det. Men vi vet jo at Iversens vittner, da, som kalt inn av forsvaret, de som kalt inn av politiet, jo Kjell Inge Røkke selv, som fornærmet.
Det hans også tidligere leder I beredskapstroppen, Anders Snorteinsmoen, som har vært en slags livvakt, sikkerhetskonsulent for Røkke, som har leid inn etter da, disse angivelige utpressingshendelsene fra Iversen. Og så det Arild Holden, som var Jannik Iversens advokat I mange år, blant annet I denne saken hvor han skjøt Kristi Tromsdal I beinet. Og Holden har blitt fritatt fra sin taushetsplikt som advokat. Så han kan da forklare seg fritt om det som skal ha vært møte, blant annet, mellom Røkke og Iversen på advokatkontoret her I Oslo. Og så har politiet da kalt inn, så har forsvaret da kalt inn en rekke vittner som de mener kan belyse altså forholdet mellom Røkke og Iversen. Det blant annet Kjell Inge Røkkes sønn, Christian Monsen Røkke, som jo har hatt ledende stillinger I farens selskaper. Han kommer ikke til å møte I retten, så vidt vi har forstått, at det skal skje via telefonavhør. Og det også Jon Christian Elden, Røkkes advokat. Og så det jo flere andre toppadvokater, Ellen Holager Annes, som jo en av Norges mest profilerte forsvarsadvokater sammen med Morten Furholmen og så det da Per Orveland, denne kunsthandleren og vi har også daglig leder i advokatfirma Åløkken Annes VM som Anna Nilsen, som også var Røkkes medforsvarer I denne båtsertifikatsaken sammen med Ellen Holager Annes I 2004 så persongalleriet her i hvert fall mener da Jannik Iversen at det kan belyse forholdet han har hatt til Røkke da. Så den her vitnelisten, den lang og veldig interessant. Ja, altså, det er jo ikke en omfattende rettssak sånn sett. Det jo bare over 4 dager, men vi ser jo presseoppbudet her jo enormt. Jeg tror det I hvert fall 30 journalister og fotografer som til stede her, og vi ser jo flere medier som har direktsendinger, og det ganske uvanlig at det slike tilstander I rettssaler her I Oslo Tingrett. Og vi har jo snakket med Jannik Iversens forsvarer, Benedikte Wibe, som vi antar at de vil dukke opp her innen få strakser de to. Jannik Iversen vil ikke la seg fotografere før han har avgitt forklaring, men han har sagt seg villig til å bli fotografert og filmet etter det, så vi får se om vi får noe ut av han også direkte på TV her, men det en interessant vitneliste, det tror jeg nok hovedgrunnen til at de fleste av oss pressfolk har møtt opp her I dag, rett og slett. Og det man har jo ventet på denne saken, for den har jo blitt utsatt 2 ganger. Mm. Hva årsaken til utsatt? Ja, altså, første gang så skulle den gå nå I våres, så ja, dette skjedde I januar 2018, det begynner å bli en stund siden, og det har ikke vært noe, hva skal vi si, langvarig og veldig krevende etterforskning, så rett og slett først ble Jannik Iversen syk, alvorlig sykdom, og så ble det hans forsvarer Benedikte Wibe syk, da han skulle opp igjen I august, da han var sykemeldt en periode da, så derfor har han blitt utsatt, rett og slett, så får vi se hva de har å si for de forklaringene som kommer fram her. Ja, før saken starter så nekter jo tiltalt straffskyld, og så har det blitt en sentral sak dette med våpenbeslag hjemme hos Iversen. Mm. Benedikte Wibe sier at det tatt ut av sammenheng. Hva kan vi si om akkurat det? Nei, det vi vet om det at disse beslagene hjemme hos han ble gjort da 2 dager etter han ble pågrepet. Han ble pågrepet 29. januar 2018. Politiet ransaket hjemme hans 31. januar, fant da springkniv og elektrosjokkvåpen. Og så jo det en egen post I straffeloven etter våpenforskriften om at slike gjenstander ulovlige fordi det på en måte skadepotensial det har. Og så sier det Wibe at politiet har ikke forsøkt å koble det opp mot på en måte, den angivelige utpressingen av Røkke. Så om dette et punkt aktivt kommer til å legge veldig mye vekt på det, det vet vi ikke enda. Men det I hvert fall en positiv tiltale, så får vi se hvordan påtalemyndigheten bruker det, for å si det sånn. Det blir interessant. Nå skjer det ting bak deg, Trine. Ja. Du skal bevege deg inn og følge saken. Vi skal se da. Vi ser jo da forsvarer Benedikte Wibe, som har med seg også sin datter, Kaja Dyb Malling, da, som bisitter. Og det da et forsvarerteam som er med I Jannik Iversen, som jo ankommer her også. Ja. Da tenker jeg at du skal kanskje gå inn og følge videre, så kan vi få Ola, du kan jo komme inn her igjen, og så skal vi også, vår fotograf her, også skal følge deg inn I salen, Trym, etter hvert. Ola, vi vet jo ikke noe mer enn vi gjorde for 10 minutter siden, men vi kan jo oppsummere litt, hva skal faktisk skje her I dag?
Nå skal vi jo høre vitneforklaringen til tiltalte, Jannicke Iversen, som nå skal forklare seg om tiltalen. Han er jo da tiltalt for å ha utpresset Kjell Inge Røkke for et millionbeløp. Og vi vet ikke hva han skal si. Han har nekta å forklare seg tidligere, og det skal vi føre nå. Vi følger altså saken her nå tett fra klokka 9 her i Oslo tingrett, og vi kommer tilbake med mer her på Dagbladet TV når vi har noe mer å melde fra tinghuset. Work out, break out.